крокодил. Gleder dere dere til 17. mai, eller? Ja! Hva er det som er gøy med 17. mai, da? Is! Ja! Leke! Og gå i tog! Ja! Og leke! Så bra! En fin familie! Tusen takk! Tusen takk! Ja. Kos dere! Gratulerer! Takk! Kjøtt dere på dagen! Ha det! Ungdomsskoleelever også i tog. Ja, veldig bra. Det best ever. Ja. Ja, det supert. Se på denne flotten i ungdom. Ja, da gjør du det supert. Hipp, hipp, hurra! Dere må trene litt mer. Thank you.
var ganske jevnt. Vi prøver en gang til. Hipp, hipp! Hurra! Og siste gangen, hipp, hipp! Hurra! Ja, det var helt jevnt. Hva er 17. mai for noe? Jeg vet ikke. Nei. Bursdag til Norge. Ja. Til og med lovens lange arm må kose seg litt på 17. mai. Yes. Ikke jeg håper jeg, men... Begge to? Det gjør ikke noe. Nei. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor og den saga natt som senker drømmen.